Hallo folkens, det Tegis Hager, og velkommen til USC 2. Jeg tenkte jeg skulle spille litt online for dere i dag. Altså det sånn Ranked Championship. Nå har jeg spilt en del, som dere ser, jeg på Division 2, altså andre divisjon. Det er jo, i det spillet her, kind of gulpeltet, tror jeg. Jeg vet ikke. Jeg spiller jo som regel på Anthony Perez, fordi de sparkene han har, de er helt sinnssyke når han først treffer. Det som er litt problemet er jo at dette her er jo UFC, altså MMA, og det gjør jo at folk som går i clinch, eller som går i ground, de kommer til å få et kjempeproblem med. Det er av og til at jeg faktisk quitter, fordi de er så håpløse å ha med å gjøre. Men vi skal prøve. Forhåpentligvis så vinner jeg også. Så vi kjører en runde, og spørsmålet er hvem blir det? Hvem er det jeg skal fight mot? Det gjenstår å se. Så igjen, vi får satse på at jeg vinner. Jeg vurderer å ta av meg headsetene, fordi jeg pleier jo egentlig ikke å spille dette spillet her med headset på. Skal vi se, der har vi en, Anthony Perez. Skal vi se, eller Anthony Shalvin Pettis, er jo egentlig det han heter. Så skal vi se hvordan de takler dette. Og så kan det være at dere ser det helt av green screen min i bakgrunnen her nå, men det får ikke hjelpe. Sånn er det bare. Fordi jeg har ikke riktig lysinstillingen og sånne ting, og da funker det litt hårdere. Pluss at akkurat nå så kjører jeg til spillet her på gamle OBS. Jeg pleier å skippe dette her, men jeg er avhengig av at han også skipper. Men siden nå det er Conor jeg skal spille imot, så Conor McGregor, så kan det være at han ikke går i ground. Da er det ofte mer clinch eller stand. Så skal vi se da hva han velger å gjøre. Sånn, der traff igjen. Ordentlig fulltreffer. Det er sikkert mange som kommer til å si at jeg må blokkere meg litt sånn her og der. Jeg glemmer hele tiden. Fordi jeg... dårlig timing. Dette spillet handler stort sett om timing hele tiden. Shit. Ok, der har vi den. Sånn. Og så blokkerer den ikke ut. Faen. Ok, vi skal prøve å punche han litt. Med mindre han skal sparke meg. Nei! Sånn, der fikk vi virkelig banka han litt. For det som er at skal man bruke Anthony Pettis riktig, så er beina hans en kjempefordel hvis man får inn de slaga. Nå feiler jeg noe jævlig, jeg merker. come on! Problemet er at jeg har all for lang avstand. Så bommer jeg på den. Jeg bommer på den, ikke bra i hele tatt. Bang, der traff jeg. Sånn. Der. Og der. Sånn, haha. No! Hvorfor blokket jeg ikke den? Hvorfor blokker jeg ikke den? Der har vi den! Sånn, da gjorde vi akkurat det samme grepet, sånn. Eller akkurat samme sparket. Hvorfor tok jeg det? Ok, kom igjen.
Hvis det er fordel med det andre sparket som dere ser når jeg tar den der venstre sparket på han, det at han sparker mye fortere, men slaget ikke nødvendigvis like kraftig. Det ulempa med den. Som dere ser, her gjelder det å treffe på timingen altså. Så, den greide vi fint. Faen! Sånn. Jeg håper veldig på det å kunne treffe på en knockout. Faen! Der! Da fikk jeg et hit på den. Dårlig hit. Åh, der ja! Åh, fy! Han har så flaks! Han har så flaks! Ja, det kan man skrive noe på at han var saved by the bell. Han gikk rett i bakken, og så plinga det. Jeg kunne vinne kampen her og nå. Faen, altså! Ok. Men vi får han ut denne gangen her. Nå skal jeg ha han ut. Sånn, der. Der fikk vi den der. Åh, så greier han ikke å ta den. Sånn. Den sånn ikke komme. Bang. Bang, igjen. Sånn, det er like før jeg har den, altså. Denne seieren her tror jeg har ganske greit i lomma. Sånn. Han ganske skadet nå. Sånn, der. Og så, nei. Nei. Ok. Bare vent på rette timing. Vent på rette timing. Det var ikke rette timing. Så er jeg så dum og... Hva er det jeg driver med her egentlig? Sånn! Det som litt av trikset også, det jo ikke slitt seg ut. Fordi jeg har jo viss... Det er liksom begrenset med stamina her. Pang! Nei, faen! Sånn! Så, der! Jeg har fremdeles den runde igjen å gå på, men jeg får ikke inn de her fulltrefferne som jeg mest ute etter. Åh, come on! Der! Det var skikkelig bitch-slap, altså. Åh, jeg elsker dette spillet. Jeg elsker dette spillet. Sånn, come on. USA, USA. Jeg har i hvert fall fans i halden, det sikkert. Sånn. Og så bang! Og så går jeg i bakken selvfølgelig, jævla typisk. Og da... Jeg vil ikke la han få den der. Nei! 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 Åh, det er så flaks. Det er så flaks. Det er så flaks. Han vinner på ren flaks. Jeg kødder ikke, jeg hadde ikke det der, for de hadde tatt feil spark der, og han ikke hadde tatt det fuckings kikke-fotsparket, så hadde jeg tatt den der. Men selvfølgelig så går jeg på tredjene, og han bruker jo en millioner på å komme seg opp igjen av og til, og det gjør at han kommer seg rett over. Jeg prøver å blokkere han, men når han slår som han gjør hele tiden, så kommer jeg ikke noen sted. Og da går det som det går, så ja. Faen, altså. Det irriterte meg. Men sånn skjer, folkens. Det ikke alltid man kan vinne. Men det er greit å se på. Men altså, vi så jo hvordan det der gikk. Men ja, jeg kødder ikke. Jeg hadde han her, altså. Jeg lover dere, han hadde vært ferdig.
Så folkens, det var en kamp. Jeg tenker jeg skal ta med dere på et par flere kamper. Så yes. Men jeg kjører i hvert fall en episode per, eller en kamp per episode blir det vel. Så yes. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere har flere online-kamper i UFC 2, så må dere trykke på like. Og hvis dere vil følge meg mer på denne kanalen, så må dere i hvert fall trykke på abonner. Og så, yes, så sier jeg egentlig bare takk for at dere så på, og ha det bra.